Businesslinja på Bjerke har et tett samarbeid med næringslivet. Vi får nå muligheten til å være med på en mentorordning med veiledning fra studenter på BI. Det gjør at vi ligger et skritt foran med tanke på muligheter etter videregående. Vi har besøk av store aktører som Siemens, vil du få muligheten til å knytte skolehverdagen best mulig opp mot virkeligheten. Du får møte godt motiverte og ambisiøse medelever og engasjerte lærere med kreativ undervisningsform. Teambuilding og samarbeid er viktig å lære seg så tidlig som mulig, for å forstå hvordan man jobber ute i bransjen. Det å få muligheten til å levere ut CV-en sin til store bedrifter som Siemens kan være en verdifull døråpner når de i fremtiden skal ansette morgendagens talenter. Min drøm er å en dag bli CEO for et stort IT-selskap.